Mr. Haidi. Yeah. Yeah, come here. Come here. Come, come, come. Så rolig. Heidi! Det et skrikhals. Det varmt I dag, da. Nå Heidi høres det med andre gangen høres det som en ku. Ja, noen ganger høres det ut som en ku. Myrull, du ser ut som en forvokst fjellrev. Og nå tør jeg ikke å stå her lenger. Den er ankeret med et flask. Snakker jeg. Ravn? Venstre! Kom igjen, Heidi! Kom igjen, Heidi! Ja, ja! Ok, rett fra! Og da ble det tungt, og Rikke kan ikke sparke på. Ja, ja! Rett fra! Høyre, høyre! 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 Høyre, Ravn! Høyre! Bra! Og venstre følg sporet. Bra! Heidi, hun veldig flink. Ja, hun veldig flink. En prektelig sterk stemme. Ja, så hun veldig glad I å ligge I sofaen. Ikke sant, Heidi? Det de to brødrene, brothers and sisters. Snoke. Jeg håper alle. Tusse var sånn første vinteren, og så den litt roligere nå, altså. Snoke. Da det ikke fullt så mye spektakkel. Bra, Myrull.